Ingen har rektor! Det er ingen rektor! Han vil ikke rektor! Det er ingen rektor! Han vil ha ja til! Han vil ha ja til! Rett på det ja til! Rett på det takk på! Andalen er ja til! Andalen er takk på! Føkes inga vojna! Rett på tjarina! Rett på tjarina! Føkes inga vojna! Rektor! Direct action! Direct action! Direct action! Direct action! Mutta se on